Årets spellemann for veteran å regne inn sin sjanger, til tross for sin unge alder. Dette en artist som har samarbeidet med de største internasjonale stjernene og spilt for fulle hus i hele verden. Vedkommende har blitt streamet over 2 milliarder ganger. Årets spellemann en av de mest kjente artistene vi har, samtidig en av de minst synlige. Det som oftest på rygglogoen eller ansiktsmaska vi kjenner ham igjen. Årets spellemann, det Alan Walker! Ok, nå ble jeg så sinnssykt nervøs. Ok, først og fremst, tusen, tusen takk. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få sagt alt jeg ønsker å si da, på så kort tid som jeg har fått det. Men jeg skal prøve mitt aller, aller beste. De siste 4 årene. De siste 4 årene har vært helt sinnssykt surrealistiske. Og noen ganger spør meg noe om meg da. Hvordan det å beskrive alt som har foregått da? Og det helt umulig. Alt føles ut som en drøm. Og bare det går for gode. Bare dere går for gutterommet, så spiller jeg fra noen av de minste til de største musikkfestivalene. Og sprer glede gjennom et felles globalt språk som vi alle kjenner til, som musikk. Og derfor så ønsker jeg å gi en stor, stor takk til min manager som står her oppe, Gunnar Greve. Han ikke bare min manager, min beste venn, min kompis, min businesspartner. Og videre så ønsker jeg å takke mitt management og plateselskap mer. Uten en utrolig dyktig manager og plateselskap management, så hadde vi aldri vært, eller hadde jeg aldri vært der hvor jeg i dag. Så stor, stor tusen takk. Jeg har også lyst til å rette en stor takk til, en veldig spesiell takk til Jesper, Anders og Fredrik, og alle de andre som jeg har samarbeidet med, for å lage de låtene vi har sluppet her til verden noen av siste tiden, og jeg skulle gjerne ønske at jeg kan fortsette denne reisen, denne opplevelsen vi har skapt, og dette universet vi har skapt sammen. Det har vært helt magisk. Og jeg vil også uttrykke min takknemlighet overfor alle vokalistene og alle artistene som har bidratt og deltatt på mine låter. Og i denne sammenhengen vil jeg spesielt takke Isilin Solheim, Julie Bergan, Tomine Harke, Emilie Harlow, Isak og Jesper Borgen. Sammen. Sammen så har vi vist at man kan lage internasjonale hitlåter med norske vokalister. Og jeg vil også gjerne takke Sony Music Sverige, Mark Dennis og hele hans team. Og samtidig takke Sony-teamet her i Norge. Dere gjør en fantastisk jobb. Og jeg er ydmyk, evig takknemlig for denne innsatsen og den prioriteten jeg får av dere internasjonalt. Og de som også fortjener en takk, det musikkjournalister og kritikere. Så både slakter og roser låtene mine. Kritikk på godt og vondt er en viktig del for meg, for min karriere i denne musikkbransjen.
Og før jeg avslutter, så må jeg takke de som er aller viktigst for meg, og de som står meg aller nærmest. Så kjære mamma, pappa, Vivi, Camilla, Andreas og hele storfamilien min. Takk for at dere er verdens beste støttespillere. Og at dere er nærmest grenseløs tålmodighet. Og at dere holder roen i galskapen vi sammen opplever. Og helt til slutt så ønsker jeg å takke Spellemannskomiteen og de aller viktigste, hver eneste walker der ute som lytter, og hver eneste fan der ute som lytter på musikken min. Og det er en ting som er 100% sikkert, og det er at uten dere så er det ingenting av dette vært mulig. Tusen takk.